Every Day. Den boka her, den har en ganske så original handling. Den har I hvert fall en handling som jeg ikke har vært borti før. Den handler om en, la oss kalle det en sjel, som våkner opp I ulike kropper hver eneste dag. Det virker som om de her kroppene som sjela låner for en dag, at det tilfeldig. Hvor vedkommende havner. Det eneste som sikkert, det at kroppen som sjela låner 17 år. Og når hun våkner opp så, om morgenen I en ny kropp, så mottar hun den mest nødvendige informasjonen som trengs for å unngå å bli oppdaget at det ikke den personen som I den kroppen til vanlig. Det ikke den som der nå, men den rett og slett overtatt av den her sjela da. Og en dag så blir sjela forelsket. Og det da det begynner å bli komplisert. Det her en veldig artig bok. Det en morsom bok å lese. Du blir interessert. Og det den forfriskende, forfriskende å lese. Original, artig, og ikke minst veldig underholdende. Og lettlest.